Jeg er akkurat kommet inn til toppen for å spørre ham hva han heter om velgjøret kanningene som ble allmennet kunngjørt og gjør. Litt om å finne ham her. Hei, toppen! Jeg tror jeg spørre deg hva du heter om velgjøret kanningene som ble allmennet kunngjørt og gjør. Ja, nå er det enda her velgjøret kanningene lagde ut som om at Føringren hevor brått sygjane bægi veli og æra kanningar hefa veri av hessu slænum at han tykjen av en rætje som ventur og møtur til danska valden under fyrjun av tøy at sambandsflokkren blivin tann største flokkren og i sér kanningin. Vi har hørt vimersingene fra lagmannen som bærer djevor de danske valdene, de danske rydgiskassene, de danske bankapakkene og så framveges høyere enn fire at sambandsflokkeren færen sånn jeg fram og jeg sa jeg kan ikke og blivet største flokker i forhold. Men dette et slag av en manipulasjon, både fra sambandsformannen, løgmannen, og fra fjellmiddelen. Så hittar vi nærlig at kanningene, så veri løgjent han at sambandet hever ikke gjort annet enn at etter bursdag fra januarflokken. Saman få hesur bæir sambandsflokkanir, eller samrúgja flokkanir í farjun 42% av undertökunir frá veljarnum og í meðan politiska tjóskaparrörslan í farjun. Það vil sýja tjóvalde, folkaflokkurinn, miðflokkurinn og sjálfstúrisflokkurinn få 8,5% av undertökunir frá veljarnum. Það vil sýja at það ber til og man øyur at tolka hese kanningina sólaisnar at til en eggvilja staurur og avgjerande møyreluti i fyrjun som er fyre at struje fyre veriljun tjelskapar frasi i fyrjun heldur fram og at man struje sluga til man komna mal, det vil sija at man komna her til at en føreskur nasjonalstater veri kipa. Saman omtidje vil jeg sija at Bænt og imeldet tog som hefur fyrir fram, bægi av politikaren og av fjallmiðlum, så sambandi, illa sambandsrætje, stóri taparen i kanningene og imeðan fullveldisvongurinn, det politiska tjóskaparstrúi, ongan tog hefur haft svo negvan vindu seglunum som just og jesu kanningene.